Det er mye som er fint med sommeren. Får du lyst på en is, kan du velge akkurat hvilken, eller hvilket du vil. Hvis du er stor nok til å bestemme selv da. Hvis ikke, er det bestemt at du kan spise så mange du vil i løpet av en eneste dag. Noen ganger velger du den største isen, selv om du egentlig ikke orker hele. I en liten periode føles det best å gjøre som alle andre. Senere finner du kanskje en favorittis, eller en annens favorittis. En ting er sikkert, Diplomis har fortsatt alle de kjente og kjære iskremene, og noen nyheter. Ingen sommer uten.